står nå nede I havnen og ser mot akvariet. Bak til høyre så ligger den båten jeg skal ut med. Is everybody in stage two? Stage two? Oh no, deck's still ringing out the rear. But she's fine in it now. Don't bother putting your gloves on because you've got to put your SE gear on. Do that last. You're going to have some big birds in your gear, Grandma. Much easier, isn't it? Yeah. There we go.
Kommet meg ut på revet og fått dykket litt. Det er det jeg har sett frem til hele tiden. Nå er vi nesten helt ute ved selve hovedrevet på Barrier Reef. Jeg har hatt to dykk hittil. Dykket sammen med en amerikansk jente, hun som ligger og soler seg der. Det var virkelig nydelig. Det er bare så synd at jeg ikke har noe undervannsvist i kamera. For det er så utrolig fint under her. Så jeg får nøye meg med å filme i akvariet inne i Townsville etterpå. På bildet nå er en skilpadde som ligger og svømmer utenfor her. Pass your exam? Let's just dive in the ocean that I'm worried about. Nå står jeg i en av de store gatene i Townsville. Vi kom tilbake fra to dagers dykketuren i går kveld, og det var deilig å sove i ordentlig seng igjen, som ikke hadde sjøgang.
Dagen I dag skal jeg tilbringe med å gå litt rundt I byen og kikke innom akvariet. Og I kveld så reiser jeg ut igjen på en ny to-dagerstur, nei, en fire-dagerstur. Akkurat nå står jeg midt I hovedgaten, som gågate. Her har vi postkontoret I bakgrunnen. Og det typisk disse byene å ha fine gågater innimellom. Rent og fint, grønt, masse blomster. So we should trade. He can have these, so I'll take them. Go away. Go away. Vi nå ute på rev igjen og dykker på vraket til båten som heter Jongala. Vi har vært ute ett dykk nå, og det veldig kraftige strømmer og en del sjø. Men vi prøver jo selvfølgelig å dykke likevel. Men det ikke lett. Selve vraket et ganske stort skip. Som sank I begynnelsen av århundre og ganske bra bevart. Den veldig overgrodd og livet rundt helt fantastisk. Svære fisk, sånn meter halvannen som svømmer rundt oss og millioner av små fisk. Litt spennende å svømme inne I selve skipet. I mørke korridorer og sånn, men vi får ikke svømme så dypt, bare sånn at vi kan se dagslys og kan komme oss ut igjen. Som dere ser så det ikke så lett å komme opp av vannet igjen, men det bare å ta fart når bølgene ute og svømme mot plattformen. Det mest slitsomme var oppturen, for da var strømmen så kraftig at vi rett og slett måtte klamre oss fast til tauet. Vi skal jo også ha en 5 minutters sikkerhetsstopp på vei oppover, og da var det så sterk strøm at det nesten måtte holde på masken et par ganger så det ikke skulle bli revet av. Så både skilpadder og slanger dyr som må opp og puste en gang imellom. Det litt morsomt å mate fiskene som utenfor her, de ganske store. Vi har nå dykket ved Jongala vrak I 2 dager. Vi har bare et nattdykk igjen.
Nå gjøres det klart til middag her. Stadig vekk disse fine langbordene, pent pyntet og mye god mat. You can scare all the sharks away, and then I'll swim out there. Once you tell me it's safe, then we can swim out to the fans. Good. But they always told us that the most beautiful place for taking pictures of fish and coral was at the maze. So I want to go here? Back there. I want to go back there later. Okay. But we can start with the afternoon. So we can cover this side now, and then next dive go back over here. Yeah, we can do you want? Maybe you can see the clam and then swim over here. In this area. Yeah, let's do that. We've still got a couple things here, the groper hole and fans. I'd like to see too. Godt å sitte og slappe av litt om ettermiddagen. Se på solen synke I havet. Se på alle skilpaddene og slangene som oppe og puster. Fisken som leker rundt båten. Ja, du verden, her oppe var det mange late mennesker. Vel, nå det jo ikke så mye å gjøre heller da, når vi slapper av mellom dykkene. Det deilig å bare sitte her. Dette her watersport, som båten vi har vært ute på med I 6 dager nå, cirka.
Vi ligger nå på et rev som kalles for The Maze, og her skal vi dykke inn til klokken tre, og så flytter vi tilbake til Wheeler. Der hvor jeg har dykket før. Vi nå tilbake på revet som heter Hviler, hvor vi skal dykke siste natten og litt rann I morgen før vi drar tilbake igjen til Townsville. First day I didn't have anything.
Jenny pretends to be. It would be great. Who rattled your cage?